Anvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 4, diskrete stokastiske variabler. Og det vi skal se på her er Poisson-fordelinger. Og spesielt skal vi se både på Poisson-prosessen, sannsynlighetsmodellen, og vi skal se på sum av uavhengige stokastiske variabler. Så la oss sette i gang. Poisson-fordelinger. Da skal vi først se på sannsynlighetsmodellen, som er litt lang og komplisert her. Og også prøve å se litt nærmere på hvordan vi kommer frem til fordelingen, sannsynlighetsfordelingen, for en Poisson-fordeling. En Poisson-fordeling, den teller antall hendelser som inntreffer i et tidsintervall. Og et intervall, det kan da være et tid eller sted, altså et intervall her kan enten da være tid eller sted. Så det er altså en rate i en viss forstand. Siden disse intervallene er kontinuerlige, må vi først definere en Poisson-prosess som forklarer hvordan eksperimentet utvikler seg over tid eller over sted. Så dette her med en Poisson-prosess er litt komplisert, men vi skal prøve å forenkle litt, slik at vi forstår de grunnleggende stegene. Og dette er en litt teoretisk video, men likevel prøv å henge med, slik at dere har vært gjennom det en gang i livet, slik at du vet, har en feeling med hva som er bak scenen. Så la oss nå definere en Poisson-prosess som er litt teknisk og litt komplisert, men vi skal prate oss gjennom det og konkretisere det i noen eksempel, så prøv å henge med. En Poisson-prosess har da en stokastisk variabel, og prosessen assosiert med det kalles en Poisson-prosess med en intensitet, eller rate om du vil, dersom. Den stokastiske variabelen ved tidspunktet 0 er 0. Og at for enhver, der vi ser på da et tidsintervall sånn som det her, der tida 1 kommer før tida 2, kommer før tida 3, kommer før tida 4, altså at det kommer i den rekkefølgen som tallene kommer i, det er det den ulikheten her sier. Og at da forskjellen mellom antall hendelser mellom disse tidspunktene her nå, representerer da uavhengige stokastiske variabler. Litt teknisk er dette her, men vi skal se på ganske snart litt forklaringer og kommentere alle disse punktene. Vi antar også i 3 at for enhver tidspunkt så er altså tida positiv, og vi ser også at på et tidsintervall, den deltaen der er et intervall, og den er også positiv eller null. Og da har vi at forskjellen, sannsynligheten, for forskjellen mellom at det har blitt en ekstra hendelse i løpet av det tidsintervallet, er da proporsjonal med lambda, og den O-en her betyr orden. Det betyr at neste ledd i det uttrykket her nå, er da av orden, størrelseorden på tidsintervallet, som er da lite sammenlignet med denne her. Og romertall 2, altså 3 romertall 2, er da at sannsynligheten for at det blir mindre enn 2 hendelser mellom de tidsintervallene her nå, er da av størrelseorden delta t. Det betyr at den her da er da en liten størrelse, og den der en liten størrelse, sammenlignet med den første ordens leddet. Der O-en her da angir en funksjon som oppfyller følgende egenskap, nemlig at når vi tar den grensa, når delta, tidsintervallet går mot 0, for vi skal se på mindre og mindre tidsintervall, så vil da den ordenen her være slik at den går raskere mot 0 enn intervallet selv, slik at disse her går mot 0. Og det betyr at når vi da ser på flere og flere intervall og deler opp tidsintervallene våre i mindre og mindre biter, som vi skal se på litt senere, så betyr det at dette leddet og dette leddet har en grense av verdi som går mot 0, og da er det bare den lineære termen her, som da overlever. Det er litt teknisk, men prøv å bli med på det som sagt, så skal vi prate oss gjennom det, og prøve å legge til et litt hverdagslig språk på det. La oss kommentere kravet. Krav 1. Krav 1 var dette her, og den sier at ingen hendelser i det eksperimentet startet. Vi kan dermed konkludere med at x av t gir oss antall hendelser etter tiden t. Det betyr at vi bare starter på 0, enkelt og greit. Så alt som skjer etter tida t lik 0, som vi bestemmer oss for å starte på,
Så alt som kommer etter det er da antall hendelser som har inntruffet i den aktuelle prosessen vi ser på. Krav 2. Og krav 2 var dette her at det tida skal komme da i en kronologisk rekkefølge med tida 1, 2, 3, 4. Og at da differansen mellom to påfølgende hendelser, sånn som dette her, er uavhengige hendelser. Det betyr at to intervaller som ikke overlepper er alltid uavhengige av hverandre. Dette innebærer for eksempel at prosessen glemmer hva som har skjedd på et tidligere tidspunkt. Og det her, folkens, krav 2, kalles ingen hukommelse-kravet. Altså at det har ingen hukommelse. Så det betyr at, prosessen har gått til neste steg og har glemt det som har skjedd tidligere. Så det er en forenkling vi har, kan gjerne på en måte kritisere det, men det er altså den situasjonen vi ser på, og det er det tekniske kravet, krav nummer 2 her nå, representerer. Krav 3. Og det var dette kravet her, nemlig at sannsynligheten da for at differansen mellom to, differansen mellom x, der vi har lagt til da delta t her nå, her skal det stå delta t, den er da bare proporsjonal med det tidsintervallet. Så sannsynligheten for nøyaktig én hendelse i et kort tidsintervall er essensielt proporsjonal med lengden på tidsintervallet. Det betyr at jo lengre vi venter, jo lengre det lille tidsintervallet er, jo større er sannsynligheten for at en hendelse skjer innenfor det lille tidsintervallet. Krav 3b. Det var dette her, at differansen da, mellom antall hendelser i det lille tidsintervallet skal være mindre eller lik 2, at sannsynligheten for det er av størrelsesorden lineært med delta t. Og da står det, sannsynligheten for for mer enn en hendelse i et kort intervall er neglisjerbart i forhold til sannsynligheten for å få nøyaktig én hendelse i samme tidsintervallet. Hva betyr dette her? Jo, det betyr at to ting ikke skjer samtidig. Så enkelt og greit. Det kan komme veldig nær hverandre, at to kunder kommer inn i en butikk for eksempel. Det kommer inn en kunde, og så rett etterpå så kommer det en ny kunde. Men litt forenklet sagt, de kommer ikke inn akkurat samtidig. Den ene kommer et halvt sekund før den andre. Så det er det dette kravet her faktisk sier noe om. Spesielt tillater det siste sannsynlighetsuttrykket ikke at to eller flere hendelser kan skje samtidig. Sannsynlighetsmodellen til x av t er diskret, altså tellbar, siden vi teller antall hendelser som er inntruffet i tida t. Så da er det diskret, det er tellbart, for det er jo antall hendelser som skjer innenfor et tidsintervall. Utfallsrommet er alle heltall mellom 0 og strengt tatt uendelig. Det betyr at i teorien så kan det være uendelige hendelser som skjer innenfor et visst tidsintervall. Det er litt teoretisk, men i prinsippet så kan vi telle fra 0 hendelser, 1 hendelser, 2 hendelser, 3 hendelser, eller 10 000 hendelser som skjer innenfor et lite tidsintervall. I prinsippet så kan det gå mot uendelig, men det skal vi ikke tenke så mye på her. Dette var veldig abstrakt. La oss se på et eksempel om bilsalg. Vi ser på salg av biler, og la oss si at det er to kunder som kommer per time i gjennomsnitt. Og tiden til lik null, det er liksom starten av dagen, det er på en måte da butikken åpner klokka 10 om morgenen eller når det er. Altså, ingen kunder når dørene åpnes. Det er det vi antar, og det var det som var det første kravet, dette her nå. At i det butikken åpner dørene, så er det ingen kunder akkurat der. Da starter vi på null. Det var første kravet. Butikken holder åpent i 10 timer hver dag, det er bare opplysningen, la oss si at det er situasjonen. Og la oss nå definere oss en stokastisk variabel som er antall kunder som ankommer etter tiden T. Så da kan vi kanskje spørre hvor mange som kommer etter 2 timer, på en måte etter 5 timer, etter 8 timer, eller hvor mange som kommer i løpet av dagen, som vil si da 10 timer. Så nå har vi da definert oss en stokastisk variabel X, der vi teller opp, det er jo diskret, X-en, stokastiske variabelen diskret, vi teller opp antall kunder som kommer. La oss se på en annen variabel, altså som vi vil kalle y av n, som er egentlig nesten det samme.
nemlig antall kunder som kommer etter tiden T. Dersom vi deler inn intervallet i n små intervaller, så kanskje vi deler det inn i time for time, altså vi har 10 timer, og vi deler da en intervall i en første timen, andre timen, tredje timen, og så videre helt opp til en tiende time. Eller kanskje vi deler det inn i halvtimer, første halvtimen, eller kanskje vi deler det inn i minutt, eller kanskje sågar sekund. Det kommer an på hvor mange, så generelt da, så er det n antall intervall vi deler opp tida i. Så vi ser at x-en og y-en, de er veldig like stokastiske variabler. Begge sier jo på en måte det samme, nemlig antall kunder som kommer i løpet av tida t, mens den ene her, x-en, er bare dette, mens y-en har vi en liten indeks på, for da gjør vi også noe i tillegg, nemlig vi deler inn intervallet i n, tida i n-intervaller. Så det er litt forskjell på dem, selv om de skal beskrive det samme. Det vi skal vise i dette her eksempelet er følgende. Så vi starter med resultatet nå, og så går vi gjennom detaljer. Da ser vi at i den grensen når vi velger, når vi deler inn for eksempel de 10 timene, deler det inn i kanskje i sekund, deler inn hvert sekund, eller kanskje en tidels sekund, så blir det veldig mange tidels sekund, som en 10 timers åpningsdag for bilsalg for bilforhandleren har. Men når vi tar da og deler inn i teorien da, i uendelig antall mange små intervall, da får vi en av de y-ene her nå, da får vi en ny fordeling, og det er den som er da på ASO-fordelt. Og det er det som blir her en endelig grenseverdi. Og det er det vi skal se på i dette eksempelet her. Så det vi ser her da, at denne og denne er veldig lik, men vi ser også at den y-en her, når vi tar og setter den inn her, så ser vi at når vi tar og deler inn intervallet i veldig mange små intervall, så får vi en endelig grense her nå. Og det som er saken da, er at vi skal se på y og betrakte det som en biominalfordeling, der n her er antall intervall som vi deler i, og p-en er da suksessansynligheten. Og suksessansynligheten er da at innenfor for eksempel en 10-minutters periode, når bilutsalget er åpent, så at det kommer en kunde da. Da teller vi da, eller da ser vi her, hva er sannsynligheten for suksess, altså sannsynligheten for at det kommer en kunde. Så faktisk da, så skal vi vite at biominalfordelingen er en veldig god tilnærmelse til det vi skal komme frem til her, som er da Poisson-fordelingen, sånn som dette. I den grensen, når vi tar og deler inn tida i veldig mange små intervall. Det skal vi gjøre et eksplisitt eksempel på. Så dette her er på en måte konklusjon, og så skal vi se på litt detaljer nå med en gang. Så sannsynligheten for at det kommer 20 kunder i løpet av en gitt dag, da er det altså denne sannsynligheten vi skal finne. Og det er det vi ser på som et konkret eksempel. Hva er sannsynligheten for at det kommer 20 kunder i løpet av en dag? Det er den størrelsen vi nå skal finne her nå, og regne oss rundt og finne et svar på, så vi kan sette to streker under til slutt. Og vi kan da starte med å se for eksempel å dele inn dagen i 20 intervall, og hvis det er 10 timer åpent da, så deler vi inn i halvtimesintervall. Vi kan også dele inn i dagen med 6 timer i 600 intervall, og så deler vi det i 20, og så 40 skal det være, og så deler vi det inn i 60 intervall, og så til slutt deler vi det inn i 3600 intervall. 36.000 små tidsintervall. Og da skal vi se at når vi gjør det, deler det inn i så mange små intervall, da nærmer vi oss en konkret verdi i sannsynligheten, og det er den grenseverdien der nå utgjør det vi da kaller en Poisson-fordeling. Så la oss oppsummere resultatet med bilsalg før vi går på detaljer. Vi har da i antall suksesser i løpet av dagen, antall suksesser er selvfølgelig da antall kunder som dropper innom. Så kunder som dropper innom er en suksess. Enten så er det en kunde som kommer, ja eller nei, så da er det binomisk. Og i den grensen så blir det da, når n blir stor, så blir det da på så fordelt. Av følgende grunn. Den der er i utgangspunktet binomisk, og dette er da suksessansynligheten for at det kommer en kunde. Og da ser vi her nå at det er
20, fordi at vi har da, det kommer to kunder per time, og det er åpent i 10 timer, og to ganger og timer og timer stryk, så da er det 2 ganger 20, nei, 2 ganger 10 er 20. Så vi starter med det og ser det at å dele inn intervallet da i 2 delt på n, det er da suksessansynligheten for at det kommer en kunde. Og da ser vi at vi må minst dele inn i 20 intervall, for at vi, denne må jo maks bli 1. Den kan i hvert fall ikke bli større enn 1 for den sannsynlighet. Så det minste intervallet vi kan gjøre i det tilfellet her, er å dele inn de 10 timer i 20 intervall, og så dele det inn i halvtimer. Og da ser vi at når vi da setter inn her i den binomiske formelen, for vi antar at den er, det er den som beskriver påsåprosessen, så setter vi at ok, vi har her satt 20 inn i den formelen for binomisk fordeling. Vi har altså at p-en vår, den er jo da faktisk lik 1 her, fordi at p-en er lik 1, for at du har 20 delt på 20, den er lik 1. Og da setter vi det inn der, og så regner vi ut det, og da får vi at dette her blir 100. At det er 100% sikkert at det kommer 20 kunder. Så det her var litt lite tidsinnlegg. Så deler vi inn i 40, setter da 40 inn dit nå, og dit nå, og setter 40 inn der, setter inn den sannsynligheten da inn hit nå, og får 12%. Så det er 12% sannsynlighet for at det kommer da 20 kunder i løpet av en dag med 10 timer åpningstid. La oss dele inn i 600. Jo, men da setter vi 600 inn hit, og vi setter inn dit nå. Og så regner vi ut da sannsynligheten 600 dit, og så setter vi inn den sannsynligheten der og der. Og når vi regner ut det, så får vi 9%. Vi skal se litt mer på detaljene etterpå. Når vi deler inn intervallet i 36.000, bare for å se et ekstremtall, så tar vi 36.000 inn dit og inn dit nå, og vi setter også det inn dit, setter suksessansynligheten inn i formel, og får 8,9. Og det er en ganske god tilnærmelse svaret. Hovedpoenget er at vi starter da, hvis vi har for grov inndeling, så blir det et litt rart svar. Har vi litt bedre inndeling, så får vi en ganske mye bedre. Har vi enda mer inndeling, så får vi ganske bra svar, og hvis vi har et veldig stort intervall, så går det da nærmere og nærmere en spesiell verdi, som i dette tilfellet er 8,9%, og det da konvergerer det mot det tallet her nå. Så om vi har tatt enda større tall, så har vi fått da med en desimals nøyaktighet samme svaret. Så det betyr at det konvergerer mot et tall i den grensen når vi deler opp intervallet i veldig, veldig små intervall, og det er den grenseverdien som da utgjør påsåfordelingen. La oss se på detaljene. Er det rimelig å anta at x-en, nå snakker vi om x-en altså, er en påsåprosess? Løsning. Jo, vi ser på x lik 0, altså i det øyeblikket butikken åpner, er det ingen kunder. Check, det er ok. 2. Antall kunder i ett intervall er uavhengig av antall kunder som kommer i et annet intervall. Så vi antar at kunder kommer uavhengig av hverandre. Det er også en grei antakelse. Vi skal nå bare forklare om det er rimelig eller ikke, bare for å få en feeling med de tekniske kravene som vi hadde i stad, om de er, hvordan de utspiller seg i et konkret eksempel. 3. Det var altså 2 kunder i gjennomsnitt vi hadde. Intensiteten da, som vi i vårt tilfelle 2 kunder i timen, det er intensiteten, endrer seg ikke i løpet av dagen. Det betyr at vi i prinsippet kan kunne komme helt tilfeldig i løpet av åpningstida, og at det ikke er noen tidspunkt hvor det er mer sannsynlig at det kommer flere kunder enn andre. Det betyr at vi ser borti fra sånn rush-trafikk og sånne ting, og at det er mer kunder som kommer sent på dagen, tidlig på dag. Sånne effekter ser vi borti fra. Vi antar at de kommer helt tilfeldig, slik at det sprer seg jevnt utover hele åpningsdagen. Og vi antar at det er en grei antakelse. Og av den grunn så kan vi si at den x-en her, antall kunder som kommer i løpet av tida til, er da en Poisson-prosess. Så da har vi brukt de 3 kompliserte antakelsene som vi snakket om innledningsvis. I tillegg så ser vi at 2 kunder ikke kommer inn samtidig, så stor trafikk er det ikke at de går inn døra akkurat samtidig. Så vi antar at det i hvert fall er et halvt sekund forskjell mellom dem, eller
iallfall at det er mulig å skille mellom én kunde og en annen kunde, slik at de ikke kommer akkurat i samme øyeblikket. Og det er jo en helt grei antakelse. Alt i alt, ja, er svaret her. Det er rimelig å ha en Poisson-prosess. Og beskrive den stokastiske variabelen X via en Poisson-prosess. B. Bruk binomialfordelingen til å finne en tilnærmet verdi for den sannsynligheten her, og der har vi allerede hatt oppsummeringen tidligere, så nå skal vi gjøre detaljene. Det vil si, hva er sannsynligheten for at det kommer 20 kunder i løpet av en gitt dag? Og butikken altså, den holder åpent 10 timer hver dag. Så den tieren der er på grunn av at det er 10 timer, og vi skal da finne 20 sannsynligheten for at med en 10 timers åpningsdag, hva er sannsynligheten for at det kommer 20 kunder i løpet av en dag? Løsning. Jo, vi bruker da en Bernoulli-forsøksrekke. Altså Bernoulli er da den fundamentale. Vi bruker en forsøksrekke der, og så har vi flere av dem, og da blir det binomisk forsøksrekke. Det er altså en tilnærming til Poisson-fordelingen, så la oss prøve. Vi deler nå opp tidsintervallet i et tidsintervall fra intervall 1 helt til intervall n, hvor hvert intervall representerer et forsøk på å få inn en kunde inn gjennom dørene, slik at de kan kjøpe en bil. Vi antar at forsøkene er uavhengige, altså at hvert av de tidsintervallene her er uavhengige, og at hvert intervall er da tida t, som er da 20 timer, og så deler vi det på antall n, da, som da kan for eksempel være 20, det kan være 40, n kan være 600, og n kan være 36.000. Så vi kan velge da hvor fininndelt og finmaska tidsinndelingen skal være. Og så da er vinningssannsynligheten, den antar vi da er lambda ganger t, og intensiteten på det er jo da, som vi vet, det er lambda var to kunder, skal jeg skrive opp her, lambda ganger t, lambda ganger t. Og hva var intensiteten lambda? Jo, det var da to kunder per time. Og hva er tida vi ser på? Jo, det er åpent 10 timer hver dag, så vi ganger det med 10 timer. Og da ser vi at time, stryk mot time, og vi står igjen bare med 2 ganger 10, som er 20 kunder. Og det ser vi at det er det vi setter inn her, og derfor så får vi 20 her nå. Og så deler vi da det på n her nå, for det er da vinningssannsynligheten. Og det betyr at det kommer inn en kunde. Så jo større n er, jo mindre intervaller, og derfor er også mindre sannsynlighet for å få en vinningssannsynlighet, suksesssannsynlighet, at det kommer inn en kunde. Vi definerer at YDO er antall suksesser i løpet av dagen, altså antall kunder som kommer inn til bilforretningen. Og vi har da i gjennomsnitt 2 kunder per time. I en Bernoulli-rekke, vi har n av dem da, og vinningssannsynlighet 1 over 20, så har vi da, når vi har n av dem, så blir det da binomisk fordeling her nå. Så jeg kanskje skrev det her, binomisk. Binomisk forsøksrekke, for vi har jo n antall Bernoulli forsøk, og det er da en binomisk forsøksrekke. Og vi har n av dem, og vinningssannsynligheten er jo p, så vi setter inn den her nå, 20 delt på n. Så starter vi. N lik 20, sett n lik 20 inn dit. 20 delt på 20 er 1. Og vi vet jo da at y-en er da p lik 20 delt på n, og da er 100% sannsynlighet, satt inn den der. Sannsynligheten blir da, sånn som vi sa i sted, vi setter inn den p-en inn der og der. Og vi setter også 20 inn der nå, og inn der nå. Regner ut det der. Så jeg vet den er der, og regner ut det, så får vi 1. Med andre ord, det er 100%. Og det er nok 100% sikkert at det kommer 20 kunder, og det er litt for grov tilnærmelse. Det betyr at denne n vår, lik 20, den er nok for grov tidsinndeling. Vi må dele det inn i litt finere tidsintervall, for dette virker som en urimelig verdi. La oss doble det til 40,
Da ser vi at sannsynligheten blir da en halv. Sett en halv inn der nå, for at y-en er da binomisk fordelt. Regn ut sannsynligheten. For da har vi det uttrykket her, husker vi, for binomisk sannsynlighet. Sett inn for p der og der. Sett inn for 40 der og der. Og når vi gjør det, så får vi disse tallene, og det her er definitivt kalkulusarbeid. Og da får vi 12,5%. Så gikk vi fra 100 til 12,5. Og her ser vi detaljene på det vi oppsummerte litt tidligere. Så ser vi på 600. Ganske mye da, stort intervall som vi har delt inn i. Sett 600 inn dit og får 1/30 del. Binomiske fordelinger er da utstyrt med en vinningssannsynlighet på 1/30 del. Sannsynligheten er da, sett inn 40 der og der, og vi setter inn 1/30 der og der. Da blir dette tallet, bruker kalkulator, og får 9%. Så det gikk fra 12,5 til 9, så det ser at du begynner å ta ut disse til og går mot en spesiell bestemt verdi. La oss ta et ekstremt valg, 36.000, sett 36.000 inn der, så nå er det 20 delt på 36.000, som er 1 delt på 1800. Det er et ganske liten vinningssannsynlighet, men vi har nå et veldig lite tidsintervall. Og da ser vi at P-en her, det er den vinningssannsynligheten 1/1800. Sannsynligheten er, vi setter P-en her inn der og der, og N-en setter vi inn der nå og der nå. Da får vi disse tallene. Sett det inn, bruker kalkulator, for 8,9. Så da gikk vi fra 9% til 8,9. Så nå begynner det å gå i metning på en måte, eller sagt mer precis matematisk. Vi begynner å nærme oss nå en konvergens, og at dette her er da det går nærmere og nærmere, etter hvert som vi tar enda mer fin indeling av tidsintervaller av den 10 timers åpningsdagen som bilutsalget har. Så, la oss ta bare oppsummeringen, alt på et brett. Det var dette her. Deler vi inn. Husk at vi hadde P lik 20 delt på N, så den minste tidsindelingen vi kan ha er jo selvfølgelig 20, for da blir den her 1. Da blir det her 100%, som virker veldig rart. Da har vi 40, så får vi 12. Da har vi 600 tidsintervall, og deler det inn, så får vi 9%. Og tar vi 36.000 tidsintervall, veldig sånn fin indeling av intervaller, så får vi 8,9. Og da ser vi at det her nærmest er en konstant verdi. Så i dette eksempelet så har vi vist at når vi tar grenser av veldig mange intervall, så går det mot en konstant verdi, konvergerer mot en konstant verdi. Og i vårt tilfelle så ser vi at den konstanten i akkurat dette tilfellet her er 8,9. Og da, den grenseverdien, det er det vi kaller p av x. Og det er den som vi da sier at x-en her er da Poisson-fordelt med en eller annen lambda, sånn som dette her. Så det betyr at det å ta den y-variabelen her, y-stokastiske variabelen, og dele den opp i mange små intervall, og ta dem intervallene uendelig mange, uendelig små, da får vi en konstant verdi, og det er den konstante verdien, eller den funksjonen vi da får, eller den fordelingen som den stokastiske variabelen da er utstyrt med, det er det vi kaller for Poisson-fordeling for den aktuelle stokastiske variabelen. Kommentar. Man kan altså tilnærme x-en med en binomialfordeling dersom vi bare deler inn tidsintervallene i mange og små nok intervaller. Og det var akkurat det vi nå viste og oppsummerte på forrige slide, at bare vi gjør det mange nok ganger, mange nok intervaller, så går det mot, så er binomialfordelingen veldig tilnærmet det på Poisson-fordelingen. Så det er en sammenheng mellom Poisson-fordeling og binomialfordeling. Sannsynlighetsmodellen er altså å prøve å formalisere denne tankegangen. Og da, når vi gjør det, så ser vi det i boka at å ta den grenseverdien, da får vi at den grenseverdien vi kommer til er gitt ved dette uttrykket. Det er ganske teknisk, og det finner vi i læreboka.
Det har ikke vi tenkt å gå gjennom i denne videoen her. Men det vi ser ut fra eksempelet, at det er et numerisk eksempel på at det er en eller annen grenseverdi det her går mot, og generelt, for en generell lambda t, så går det mot denne grenseverdien, og det her er det vi, det her bruker vi å skrive, at x-en er da utstyrt med en Poisson-fordeling med lambda t som parameter. Og det er gitt ved dette uttrykket her. Hva slags eksperiment er det vi ser på? Jo, vi registrerer alle tidspunktene, hendelsene som inntreffer i et intervall 0 til t. Antar at vi har Poisson-prosesser med en intensitet lambda. Utfallsrommet er da alle n-tuppel av små intervall fra 0 til t, sånn som dette her, der vi da altså unionen av alle disse intervallene der nå, der vi da var bare delt opp i mange små intervall. Hva er da sannsynlighetsloven? Jo, hvis vi deler inn uendelig mange intervall, så ser vi at da vil sannsynligheten gå mot null i den grensa. La oss se på det eksempelet vi hadde i stad, det var 20 delt på n, og i den grensa, når n går mot uendelig, så ser vi at den her går mot null. Og i den grensa da, så kan vi se på det som at selve sannsynlighetsmodellen er kontinuerlig, selv om fordelinga, Poisson-fordelinga, er diskret. Fordi at x-en er jo et antall kunder som kommer da, for eksempel i åpningstida på 10 timer, det er jo tellbart. Så det er en diskret. Men den underliggende sannsynlighetsmodellen er kontinuerlig, fordi at tida er kontinuerlig. Så det kan være litt forvirrende, det jeg er enig om, så vi må skille mellom antall kunder som kommer, og tida som en kontinuerlig størrelse. Så den stokastiske variabelen, den er da x-en i vårt tilfelle, og har da et eller annet mange små tidspunkt inni seg, men her er da n, er da antall kunder som kommer da innenfor åpningstida, på de 10 tida som bilbutikken er åpen. Altså antall hendelser. Det er tellbart. En kommentar. Sannsynlighetsmodellen er det altså kontinuerlig, og hendelsene kan skje på alle mulige tidspunkter. Så sannsynlighetsmodellen er kontinuerlig, fordi tida er kontinuerlig, mens den stokastiske variabelen x dreier seg om antall hendelser, og den er diskret. Husk på det, det er litt forvirrende akkurat det, men ha det i bakhodet. Da kan vi formulere en Poisson-fordeling, nemlig følgende setning. Vi har da en Poisson-fordeling. Vi antar at den stokastiske variabelen x er Poisson-fordelt med intensiteten eller parameteren lambda ganger t. Da er den gitt ved følgende uttrykk. Og hvis vi setter den inn i da forventningsverdien til e av x, sånn som dette her, og summerer over x, xi, sånn som det her, sånn, f av x, xi, og så setter vi da denne her inn der nå, regner på det, og det gjør vi hverken i boka eller i denne videoen her, men når vi gjør det, det er sånn vi gjør det i prinsippet i hvert fall, så får vi at forventningsverdien til x er lambda ganger t. Gjør det tilsvarende for variansen, da er den også lambda ganger t. Så forventningsverdien og variansen er den samme faktisk for en Poisson-fordeling. Legg merke til det, så det er litt forunderlige egenskaper som en Poisson-fordeling har. Der x-en her er da diskret, det er tellbart, og det kan være null hendelser, en hendelse, to hendelser eller tre hendelser som inntreffer i løpet av den tida vi ser på. For eksempel antall kunder som kommer inn til den bilforretningen. Dette er altså sannsynlighetsfordelingen. Så vi setter ofte at tida er lik 1, at det representerer tidsenheten vi bruker. For eksempel en åpningstid, eller en dag, eller en måned. Hvis for eksempel vi ser på antall kunder som kommer per dag, så setter vi tidsenheten som dager. Så da bruker vi ofte bare å skrive lambda lik 20, og at det tilsvarer at antall kunder vi forventer da per dag er 20. Så dette her jeg har lyst til å si da, at i en del sammenhenger så skriver bare lambda t, det brukes i en del sammenhenger å bare skrive t. Så dere kan risikere å få en Poisson-fordeling som er oppgitt på denne måten her, lambda ganger x fakultet
er oppe i minus lambda, sånn som dette her. Altså uten den tida, slik at lambda t går over bare til t, fordi at vi har satt altså t lik 1. Det er fordi at vi har, som sagt da, vi har sett på tidsenheten som er hensiktsmessig for det eksempelet vi ser på, og det er en tidsenhet som er hensiktsmessig i eksempelet med bil, var per dag. Åpningstiden per dag. Og hvis vi ser på enheten i dager. Vi skriver ofte at x er da på Poisson-fordelt med lambda t, sånn som dette her, eller at vi kanskje ofte da i mange sammenhenger at dette er bare poi av lambda. Begge notasjonene vil forekomme, så husk at det ikke blir vippet av pinnen av den grunnen. Poisson-fordelingen, det kalles også loven om sjeldne begivenheter, for det er liksom sjeldne begivenheter vi kan si det i en viss forstand. Ofte er det for eksempel raten av ulykker, hvor mange bilulykker skjer det i Norge per dag. Forhåpentligvis er det lite og at det skjer sjeldent ulykker, men det er i mange sammenhenger så brukes da betegnelsen loven om sjeldne begivenheter for det her med Poisson-fordeling. Så hvordan ser en sånn Poisson-fordeling ut? Jo, vi nå ser på denne her, og så prøver vi å plotte lambda x som funksjon av x, sånn som vi gjort tidligere. Og på høyre side her så har vi da altså tilhørende kumulativ sannsynlighetsfordeling. Da ser vi at hvis lambda lik 5, så ser den sånn som dette her ut, og sånn som dette. Og da ser vi jo at siden vi vet at forventningsverdien til x er lik lambda, eller ja, for vi satt, her har vi da satt t lik 1, det er da lik 5, og det ser vi jo stemme. For den kommer jo akkurat her. Og vi ser også det at den er diskret, for at det er, den er hakket til. Det er bare sånne søylediagram, eller stolpediagram, i fordelingen, som gjør at vi ser at den er tellbar, diskret, hakket til, om du vil. Hvis vi nå har lambda lik 10, så ser vi at da blir forventningsverdien også 10 her nå. Det er av samme grunner som før. E av x er jo lik lambda, som er lik 10. Ja, men det ser jo stemmer veldig bra. Så da blir den lavere, ser du, fordi at arealet eller summen av alle disse blå må jo summeres opp til 1. Og til slutt så tar vi da lambda lik 20. Og når vi har lambda lik 20, så ser det sånn ut. Da blir det enda kortere, men det blir bredere. Så det er poenget her nå at summen da, av fordelingen, summen av den der, f av x, x sånn her, når vi summerer over x, det må summeres opp til 1, når vi summerer alle disse røde stolpene her nå. Det er sånn en normalisert, gyldig sannsynlighetsfordeling må være. Så det betyr jo at når den grønne her er høyere, så må den da bli smalere. Slik at arealet, kan du jo si da, i den kontinuerlige grensa, du kan også se på det sånn, er den samme, altså summen er den samme. Eksempel, bilsalg. Vi fortsetter litt med det, og ser igjen på et eksempel med salg av biler. Vi har altså to kunder per time i snitt, og vi starter dagen med ingen kunder i det øyeblikket dørene åpner. Og butikken holder åpent i 10 timer hver dag, akkurat som før. X er det antall kunder som ankommer etter tiden til. Oppgave A. Hva er sannsynligheten for at det i løpet av åpningstida da, er x er det antall kunder som kommer i løpet av 10 timer her nå, og at det er 20 kunder som kommer da? Det vil si sannsynlighet for at det kommer 20 kunder i løpet av en gitt dag. Jo, løsning. Lambda er da lik 2 timer per kunde, og t-en er lik 10 timer. Dermed så vet vi at x-en er Poisson-fordelt, og den er da Poisson-fordelt med parameteren 20. Dermed så vet vi at p av 20, for det er det oppgaven spør om, her, det er da gitt ved den formelen her som vi da har sett på tidligere, og det her er da formelen for Poisson-fordeling, for vi vet at den er Poisson, så bare skriver vi opp formelen først, bokstavene, så setter vi inn da for 20 der, ja det er ikke den 20 da, det er den der 20 der nå, og x-en her, den var også 20, så vi setter inn den der, og så er det, den var 20 der nå. Og da bruker vi kalkulator, og får 8,9. Og
Da er konklusjonen. Det er akkurat samme svar som vi brukte når vi tok binomialfordelingen med 36 000 tidsintervall. Hva var det vi gjorde da? Jo, vi tok 36 000 tidsintervall, og at antall suksesser i løpet av dagen var da, skulle være 20, altså 20 suksesser, 20 kunder. Satt inn det her nå, satt inn n lik 36 000, og hvis vi husker de tallene da, så fikk vi 8,9. Nøyaktig det samme som er her nå. Og da ser vi at dette og dette gir akkurat samme svar. Så da ser vi at grenser, når vi tar bare mange nok intervall, og det uttrykket her, gir det samme. Så da har vi ikke verifisert at PSO-fordelingen er gitt ved denne fordelingen, men vi har brukt et eksempel for å motivere og illustrere at den formelen her faktisk er riktig, og som beskriver det vi kaller en PSO-fordeling og en tilhørende PSO-prosess og den tilhørende PSO-fordelingen. La oss se på et nytt eksempel, og nå dreier det seg om å fylle diesel. La oss anta at vi har da 30 timer, kunder i timen som kommer til en bensinstasjon, eller en dieselstasjon, burde vi vel kanskje kalle det. Kundene kommer da uavhengig av hverandre. Det er det vi antar. Hver kunde bruker 5 minutter på å fylle. La oss anta det. Og det er 2 dieselpumper på den aktuelle bensinstasjonen. Når begge pumpene er opptatt, så kjører kundene til nærmeste konkurrent. Det betyr at da har vi tapt salg. Så det er selvfølgelig noe de prøver å unngå. Derfor så definerer vi oss nå en stokastisk variabel. Nemlig antall kunder, dieselkunder som kommer innom bensinstasjonen i løpet av en 5-minuttersperiode. Og her ser dere at det å definere seg en hensiktsmessig stokastisk variabel, det er en egen kunst og veldig vanskelig. Men her bare får vi oppgitt det da, men det som er interessant for oss er jo hvor mange kunder vi har i en 5-minuttersperiode, så mange som kommer da, for kommer det mer enn 2, så vil jo den tredje da som kommer, den vil selvfølgelig dra videre, for det var det vi sier her nå, at hvis alle eller begge pumpene er opptatt, så vil den dra videre. Kommer det 5 kunder, så er det enda verre. Så derfor så er det interessant å se på denne stokastiske variabelen, antall dieselkunder som kommer innom stasjonen i en 5-minuttersperiode. A. Hva slags sannsynlighetsfordeling har den stokastiske variabelen x? Løsning. Vi har 30 kunder i timen. Det er en rate. Altså, da må vi begynne å tenke i retning av PSO-fordeling. Alt som er per tid eller per sted, som vi også har sagt da, en rate. Da må vi tenke at det kanskje kan være aktuelt å snakke om en PSO-fordeling. Og da har vi på PSO-fordeling med lambda lik 30 kunder per 60 minutter, for det er 60 minutter i en time, altså det kommer en halv kunde i minuttet. Det er raten. Så da ser vi at vi har faktisk funnet også den raten, så da vet vi at x-en her er på PSO-fordelt med lambda det vårt til, for vi satt nå bare t lik 1 da, nå ser dere at vi gjør det, den er da 0,5. Det er raten vår, vi har en intensitet, og nå er enheten tid, minutt. Så vi ser nå på hvor mange kunder som kommer i minuttet, og antall kunder som kommer i minuttet er en halv kunde. B. Hvor mange kunder svinger innom bensinstasjonen hvert 5. minutt? Løsning. Jo, siden tida er 5 minutter, og vi har nå en rate som er per minutt, da ser vi at det blir 0,5 ganger 5, som er 2,5. La meg si litt mer om dette her. Lambda er lik 0,5 kunder per minutt. Og så ser vi at tida, det er da her nå 5 minutter. Og da tar vi og multipliserer disse to her. Da tar vi lambda ganger t. Skal vi se litt på dimensjonsanalyse. Det er 0,5 ganger 0,5 kunder per minutt ganger, og så tar vi tida her nå. Det er 5 minutter, sånn som dette. Og da ser vi at vi kan se på det som ganger her, og da stryker vi minutt mot minutt. Så det der er en størrelse uten dimensjon, altså uten enhet, fordi at minutter forsvinner her nå,
Og hvis du har den bare med 0,5 ganger 5, så med 2,5 kunder, sånn som dette her nå. Kunder. Men antall har ikke dimensjon. Fordi at vi sier at det som eneste som hadde dimensjon, som hadde enhet, var tid, og tida her var minutt. Men den strøyker vi jo, så den er borte. Og derfor så er det her en størrelse som er bare et tall. Det er en uten benevning, uten enhet. Så det 2,5 her er bare et tall, men det er antall da, i dette tilfellet kunder. Men det har ikke noe enhet tid, det har ikke noe enhet timer, det har ikke noe enhet minutt, for det har vi strøket bort. Med andre ord, da er konklusjonen, vi har altså i løpet av tida på 5 minutter, så har vi da 2,5 kunde for hvert 5. minutt. C. Hva er sannsynligheten for at dieselstasjonen da, mister en kunde? Og dette er vanskelig. For hva betyr det her matematisk sett? Jo, det betyr følgende ting. Løsning. Stasjonen mister en kunde dersom det kommer flere kunder enn det er pumpe i løpet av en 5-minutters situasjon, 5-minutters tidsintervall, dersom P av X er større enn 2. Husk at X er lik antall kunder som kommer i løpet av en 5-minutt. Antall, da skriver hashtag, kunder. Der er altså antall, et symbol for antall. Antall kunder per 5 minutt. Det var sånn vi definerte den skåsete variabelen x. Jo, men hvis det kommer mer enn 2, ja, for eksempel 3 da, da er de to pumpene allerede opptatt. Ja, men da får den tredje kunden til konkurrenten, og det er tapt salg. Så dette er en sannsynlighet vi er absolutt interessert i å finne. Ja, men da bruker vi komplementærsetninga. Og jeg håper at dere forstår hvor den her kommer fra. Den kommer fra det her, at hvis vi summer over x sånn som dette her nå, p av x lik x i sånn som dette her, så kan vi se på det som p av x lik 0 pluss p av x lik 1 pluss p av x lik 2 pluss p av x lik 3 og så videre. Og summen av alt det der må være lik 1. Og da ser vi at det som er større enn 2, det er jo alle disse her. Så det kan vi se på som p av x er større enn 2, sånn som dette. Og da ser vi at når vi setter alle disse her på andre siden i forhold til 1 her nå, da får vi dette uttrykket her. Det er altså komplementsetninga. Jeg vil gjerne at dere skal stoppe videoen og sørge for at dere skjønner hvorfor at det blir sånn som dette her. For da er det mye enklere for oss å regne ut 0, 1 og 2, i stedet for å regne ut 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, og egentlig i prinsippet faktisk opp til uendelig. Da slipper vi unna med bare ta tre stykker via tre sannsynligheter via komplementsetninger. Og da ser vi at vi summerer da, den her er jo da på og så fordelt, fra 0 til 2. Og da ser vi at når x'en er lik 0, så setter vi 0 der og 0 der, men lambda t er jo fortsatt lik 5, som vi har sagt. Eller den har vi jo bare kalt lambda jo da av og til, for at vi kan si at vi har satt, ja, vi har bare kalt lambda også i en del sammenhenger. Så lambda t som vi skriver her da, er 2,5. Og så setter vi inn da for 1, her er da x'en lik 1, og til slutt så setter vi da for x'en lik 2. Setter vi inn da. Bruker kalkis, og får at det her er 0,46. Så, konklusjonen er at det er 46% sannsynlighet for at stasjonen mister, sannsynlighet for at en stasjon, dieselstasjon, mister en kunde, fordi at de bare har to dieselpumper. Det. Hva er forventet antall kunder innenfor en 5-minuttersperiode? Løsning. Husk. X er antall dieselkunder som kommer innom stasjonen i løpet av 5-minuttersperiode. Så da er det denne oppgaven her spør om da, er egentlig å finne I av X. Så det å forstå oppgaven her er veldig viktig. Og vi vet at X'en er på og så fordelt.
Og vi vet at x ganger lambda er 2,5. Og da vet vi at også forventningsverdien er lambda ganger t. Ja, men da er det jo bare å bruke den formelen der, sette det inn her nå. Først bokstaver, og så setter vi inn tall. Og svaret er vi forventer at i løpet av en 5-minuttersperiode så kommer det 2,5 kunder. E. Hva er standardavviket? Løsning. Vi vet at variansen er det her, så vi må først regne ut variansen og ta kvadratrota. Så vi vet at det her gjelder alltid. Det er en generell sammenheng mellom standardavvik og varians. Og da ser vi også at vi bare setter inn her for variansen inn her nå, under kvadratrota, og det er det samme som lambda t. Men den kjenner vi jo. Lambda t er 2,5. Så da er standardavviket, som er lettere å tolke standardavviket enn variansen. Og standardavviket da er 1,58. Så sier noe om hvor brei fordelinga er. Så sier noe om hvor usikkerheten på antall kunder er. Så sier noe om hvor mye variasjon det er mellom kundene. Om det er jevnt og trutt 2,5 som kommer per 5 minutter. Eller om det er litt variasjoner. Det er det her standardavviket er et mål på. Usikkerheten. Så bytter vi tema. Nå tar vi noe helt nytt. Nå er eksempelet ferdig, og vi tar en setning. Nemlig sum av uavhengige på såfordelinga på såfordelte stokastiske variabler. Hvis vi ser at vi har alle n antall stokastiske variabler er på såfordelt med en eller annen lambda i rate, og at vi antar at de er uavhengige, så gjelder at summen av dem også er uavhengig. Summen av dem også er på såfordelt, men med summen av lambda. Dette her er en veldig kompakt måte å skrive følgende ting på. Den sier at det her sier at hvis vi har at den der er på såfordelt med lambda 1, den her er også på såfordelt med lambda 2, den her stokastiske variabelen er på såfordelt med lambda 3. Og den der er også på såfordelt med lambda n. Da sier den læresetninga her at også summen av dem, x-en, er fortsatt på såfordelt. Men med en lambda, som vi kaller på den der, der den store lambdaen der, den er lambda 1 pluss lambda 2 pluss lambda 3 pluss prikk, prikk, prikk. Lambda n. Så en sum av Poisson-fordelinga, uavhengige sådanne, er fortsatt Poisson-fordelt, men da med summen av ratene. Så med andre ord, når vi har uavhengighet, så kan vi si det at fordelinga er bevart. Så hvis du har en Poisson-fordeling, legg til nye Poisson-fordelinger, så er det fortsatt Poisson-fordelt, men med en litt større lambda da, riktignok. Men Poisson forblir Poisson. Et veldig viktig resultat. La oss nå bare prøve å ta en oppsummering av den lange videoen her. Poisson-fordeling. Rate. Det dreier seg om per tid eller sted. Og vi har sett at det er altså en binomisk fordeling som har blitt en Poisson-fordeling i den grensa når vi tar n lik uendelig. Det betyr at i den grensa når vi gjør uendelig mange små intervall og deler det opp i mange små intervall i henhold til en såkalt Poisson-prosess som har tre krav. I tillegg så fant vi nå helt nylig da at summen av Poisson-fordelinga fortsatt er Poisson-fordelt, så vi kan si at fordelinga er bevart i en viss forstand, men vi får da en summen av lambdaen da i den nye Poisson-fordelinga. Så dette er en kompakt måte å skrive på det vi skrev i en forrige slide. Vi har da en sannsynlighetsmodell, og den hadde da en fordeling. Sannsynlighetsmodellen gjør at vi delte opp intervallet i mange små intervall, så det er unionen av uendelig mange små intervall. Og man ser, men vi husker også det at sannsynligheten når vi tar den grensa er jo lik null for ett spesifikt utfall. Men når det gjelder med tida, for tida er da en kontinuerlig sannsynlighetsmodell. La oss ta et eksempel. På
på det vi så på i stad, 20 delt på n var vinningssannsynligheten, og den går mot null når n går mot uendelig. I den grensa. Med andre ord, når vi snakker om tida som vi deler inn i og tar den grensa, så er det da en kontinuerlig sannsynlighetsmodell. Selv om fordelingen, antallet, er diskret. Og det er det vi ser her, den stokastiske variabelen, det er jo antall kunder for eksempel som kommer da i løpet av en åpningsdag. Det er jo tellbart, og det er jo en diskret. Så fordeling. Så det betyr den stokastiske variabelen med tilhørende fordeling, den er diskret. Selv om sannsynlighetsmodellen er kontinuerlig. Og det som er kontinuerlig er tida her nå, mens antallet er diskret. Litt vanskelig, det der er jo litt forvirrende, jeg er enig i. Man bare prøver å huske på det aller viktigste da, nemlig at Poisson-fordeling er en diskret fordeling, for dette dreier seg om antall, for eksempel, kunder som kommer i løpet av en åpningsdag på en bilforretning. Dersom det er Poisson-fordelt, så er forventningen landa til. Og det samme er variansen, så de er faktisk lik. Variansningen og forventningen er faktisk lik for en Poisson-fordeling.